Woo! Woo! You fall. Ser du det? Oi! Faen, han er... Hva skjedde der? Han har alt for høy sens. No fucking shot, bro. Jeg tror det skal gå. Men også en stream in-game er 2.50, så... Det var sykt, ass! Ja, neggen deres var synka. Det var jævlig sent man kan høre på neggen var synka. Åh, fy faen! Reload at the same time, what up, bro! Hva faen, bro! Jeg kan flashe deg inn der hvis du vil. Stopper du? Jeg har ikke snakket om det. Kick me, give guy. En eller annen kar må i rush her. Hei! Long two. I don't knife. Full HD in oil. Ja, han var jo jævlig mye da. What? What the fuck? Something is already made up with. It's a manly fans. Det var litt spesielt. Hva er det han driver med? Åh, han er så dårlig. Han er unik. Hva er det han? Jeg vil også bare meddele at de andre gutta våre holder jævlig passivt. Så hvem som helst kan gå opp på midten. Sånn som det er. Hvilken rank får du av oss, David? Jeg tror du får jævlig bra rank. Jeg har forlatt spillet. Du faen meg 36. Silver E! Jeg også, bro! Yes! Hello, guys! Var det en god nok introduksjon for deg? Du har en mikrofon? You guys don't have a microphone. Det er jo en. Det var bra. Det var faktisk beste kvalitet jeg har hørt noen gang. Det er jo en. Fy faen, hva skjedde nå, den rundt deres? Fy faen, det var en idé å begynne å skyte han derfra. Det var en idé. Ja, det var en idé å skyte han derfra. Ja, det var en god idé. Det var en bedre idé. Den likte jeg. Skal jeg bare fortsette? Nei! Ja. Oi, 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 oi. Jesus Christ. Ei, ei, ei! Hva skjer med call-outs da, Støvel? Bro, det var jo bra call-out. Hva skjer med call-out? Jeg dappa, og så sa jeg... Du sa bare ei, ei, ei! Ja, men da skal du se hvor jeg dappa. Jeg kan ikke skjønne. Åja, men... Jeg ser jo ikke hvor du dappa. Jeg var opptatt på å drepe noen andre. Åpne øya dine, da! Quack, mora di, kom igjen. Satte musikken på pause, jeg er locked inn. Hvorfor i helvete har du på musikk? Oi, sorry. Jeg måtte bare lock inn litt kjapt. Kan du treffe han på midten? Du slutter å blokke meg. Blokk meg en til. Prøv. Jeg har det, mann. Flashbang out! Bro! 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 Fire fucking skills, hva skjedde der? Yes. Vær så still, vær så still, vær så still, vær så still!
Åh, fy faen. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Bro, I'm gonna be real. After that, I would probably just uninstall the game. I don't think there's any coming back. Ok, hvordan? Det er ikke mulig at han løper inn der på to. Good job, team! Why are you trolling? Han prøvde det, da. Fy faen! Eisa det. Nei, nesten. Jeg fikk 4 kills. What the fuck? Ok, så det er egentlig så er resten av laget vårt ganske shit kontra oss. Fordi hvis du ser på scoreboardet, to av lagkammeratene har 0 kills, ene har 4, og vi har 8. Åh, oh, gud, den profilen hans er bedre enn det jeg trodde, ass. Oh. Hva er det for noe? Han der med den der anime-greiene. Oh. Ja, hva er det han har for noe? Jeg anbefaler ikke å komme med profilen. Er det så jævlig? Åh, oh, gud. Jeg må vaske øya med dette her. Åh, faen i helvete, ass. Der, yes. For å trykke meg. Åh! Oi, oi, oi. Oi. Ja, det var ikke... Ja, jeg fikk han! Han dammer! Han er en jævla fitte! Åh, oh, nice da, nice! Åh, oh, jævla horunge, ass! Ja, det står en ja, horunge. It's a fucking horror. Horror kid. Åh, faen! Åh! Hei. Hei. Nei, det var en fire! Det var ikke det! Jeg skulle kaste flere! Nice! Åh, jeg fulla min bitte, ass! Ta open hands. Nei, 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 nei! Faen! Morraknuller, ass! Skline geit! Skline geit! Jeg er en skline geit! Jeg våkna opp om morgenen og tenkte for meg selv. Oi gud, jeg hadde på å spise kjøpt min. Fy faen. Jeg skjønte å spise kjøpt min. Åh, din jævla retard. Nei! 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 Morra, ass! Se han. Inshallah! Du så, du gikk ned forbi! Nei! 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 Jeg skriker av hjelp! Aaaaaaah! Det trodde ikke begge deg fremover nå, ikke? Han er rett foran meg, men litt. Siste er han. Nice! No fucking way, dude. I hate to lose, so let's win. I hate to lose, so let's win. I hate to lose. Your mom. Fuck my mom. Wait, Anne. Oh, Buradi. Oi. Oh. Triple kill, bro!
Jævla horunge. Aftermother. Da. Your mother and your father is a prostitute. Slava Ukraini, da. Slava Ukraini. Фу, нет. Слава Украине. Слава Украине? Нет, no. Да, слава, слава. Слава России. Да, слава Украине. Слава Украине. Хорошо, хорошо. Слава Украине. Да, да, слава, слава Украине. Россия. No, Украине. Слава Украине. Слава Украине. We love Ukraine. Слава Украине. Ukraine favorite country. Я в план. Jeg har drept denne russefitta. No fucking way. Left, Norway! Oh, great job, Norway! Oh my god! Good job, Norway! Yo! Yo, look at that guy's knife! Whoa! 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 Yo, guys, look at my knife! Oh, that's whoa. Nice! Whoa! Whoa! Hva er det? Yo! Fuck her den, bro. What the fuck? Dette her ser de aldri komme. Damn. Jeg skulle hjemme og gjøre noe med han alle forbi. Jeg var litt dreig. Why kick him? He because he is a cheeseburger. You flash, stupid. Fuck you, we black, like you are a bitch. We're like 12 to 4, why kick him? He still flash me, he still flash me, he's a piece of shit. Don't listen with to black. Suka, bete, the rass, yeah. Suka, bete, leader, and fuck you, quack. Just one little flash, just one little flash. I died from flash, I'm very angry. Alul. Yo, he misclicked, he misclicked. Don't worry about it. Bob! Allah! Nice. Good job, team! Welcome for Kali, welcome for Kali. I am best player, I am best player. Ah, ma, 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 ma. Nice! Brown, yeah, kiss you. Mm, kiss you on the lips. Mm, mm, mm. Yeah, you have AIDS now. I give you AIDS. You have AIDS now. Welcome to the club. Takk, jeg hadde ikke lyst til å... Det er det! Vi har det da, vi har det da! Stopp! Blokk meg! Fuck! Fuck deg, ja. Oi! Ro deg ned, ja! Skjer, bro! Åh, jeg pika! Vær så snill! Vær så snill! Faen, altså. Jeg har bare med litt... Da må jeg skru han litt ned igjen. Slå ikke på han, jeg må reise på det! Jebat, ну, блядь! Pink, America, fucking shit!
Пинг, блядь, сервера русские, блядь. Да, да, fucking пинг. Да, fuck Америка. Да, fuck. Fuck Америка. Иди нахуй, американский, сука. Ja. Det var fint. Guys, kick, kick. He's troll player, troll player. Нет, нет, no kick. Look, zero kill, look, zero kill. Lux better player, he fucked my mouth. Which my guac zero kill, what the fuck, bro? Han bytta våpen. Så klart skytter han alltid meg først. Åh, du er så jævlig. Åh, dill, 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 dill!